hjulpet hverandre med antrekkene, eller? Ikke sånn veldig. Nei, jeg visste jo ikke hva Vendela skulle ha på seg. Hun bestilte noe greier og gjorde sin greie, så tenkte jeg, vet du hva, litt sånn som bryllupsdagen, liksom. Jeg vil ikke vite hva du skal ha på deg. Og så endte det opp, vi faktisk matchet hverandre der. Og det verste, det kunne faktisk vært et bryllup her også. Det er hvit kjole, og så... Jeg sa det når jeg kledde på meg, at oi, det her kunne jo faktisk kanskje vært en brudekjole. Man vet aldri hva kvelden ender med, sier jeg bare da. Nei, man vet aldri. Alt kan skje på gulruten. Plutselig har det skjedd i løpet av kvelden, på et nasj eller noe sånt, man vet aldri.